Ja, velkommen til direktesending ifra Kaffebloggen. Jeg ser foreløpig er det ingen som har fått meldinger om direktesending, men det burde vel snart sendes ut, tenker jeg. Foreløpig er det jo da ingen som ser på, men skal vi se om ikke kan få noe gang på dette her kostebinderiet da. Skal vi se, et kommende liv på Kjensvoll, det er rett etter. Ja. Og den, ja. Det er jo da fortsettelsen av det jeg snakket litt om i går, om radio, nei, TV-historien. Jeg skal bare først få bekreftet at dette her er helt i orden, for dette. Så det har ikke blitt sendt ut noen meldinger om direkte sending. Det skal nå sendes ut. Jeg har ikke sett noen ting til det. Men sendingen virker nå i alle fall, og det er en som ser på. Så velkommen skal du være, du da. Ja, det var ikke noe premiere på Kaffebloggen i dag. Fordi at jeg fikk jo en... jeg ble helt utslått av en melding jeg fikk egentlig sent i går kveld da. Med oppfølging i morges. Så jeg var veldig dårlig humør. Du kan si den situasjonen, den er jo ikke løst. Den er ikke det. Men den er... skal vi si stabil. Så det skjer ikke noe mer med det de første ukene. Så selv om det er veldig, veldig negativt, så er det ikke noen umiddelbar, skal vi si, krise. Så etter å ha fått de litt mer positive meldingene, så jeg... ja, fremdeles ikke verdens beste humør, men jeg tror jeg skal klare å lage en greie nok direkte sending her på Kaffebloggen i dag. Ja, da har klokka blitt ett minutt over allerede, så det er to som ser på. Velkommen begge to. Ja, jeg burde jo nesten kalt dette her for Lettølsbloggen. Siden jeg kan ikke drikke kaffe så sent, og jeg synes det å drikke vatten, det er noe med det, altså, som ikke er så helt bra. For magen min i alle fall. Men så altså, der står sinn. Det betyr jo uten. Men så står det også her, altså, der står det 0,9% alkohol. Så strengt tatt så er han jo ikke alkoholfri. Men jeg vet ikke hvor mange liter du skulle drukke av dette her for å klare til å bli full. Jeg tror ikke det er mulig. Du vil nødvendigvis måtte forbrenne det fortere enn det du klarer ta også... ja, du klarer ikke å drikke så fort, rett og slett. Det er ikke mulig å bli full på 0,9%. Det har ikke jeg tenkt å drikke i hele dag, for siden jeg nå fikk denne her gode nyheten, så har jeg nå tenkt når jeg har drukket opp dette glasset og åpnet meg en Cruz Campo. Men i går så slapp jeg jo tattle på meg, så det gikk jo nesten en time før jeg gjorde det, for jeg sa jo omtrent det samme i går også, at jeg skulle gå over til Cruz Campo etter hvert. Nei, det er veldig trist å høre nå. Venner har store problemer, og det er veldig bra å høre at det. Selv om problemet ikke på noen måte er løst, så er det ikke så fullstendig krise som det hørtes ut til tidligere. Det er ikke det at det er krise, men som sagt, det er stabilt. Og det er bra. Jeg så på hashtag kaffebloggen nettopp, der var det ikke en eneste kommentar. Jeg har enda ikke sjekket kaffebloggen på studio. Skal vi se, YouTube studio.
Knut sier, jeg likte godt videovaranten med musikk. Det var bare noe jeg ikke nødvendigvis komfortabel med å gjøre selv til andres musikalske mesterverk til inntekt for mitt eksperimentelle venstrehåndsarbeid. Les mer. For eksempel, jeg ikke tilhenger av å kutte opp andres arbeid av respekt, selv om jeg innimellom har gjort det, gjerne for å oppnå en humoristisk effekt. Kanskje jeg får lage noe musikk selv, ja, det kan du gjøre. Men, jeg må jo bare si det, Knut. For noen uker siden så spilte jeg jo hele Atom Heart Mother her i kaffebloggen. Og på Twitter så ble den likt og delt av David Gilmour, av alle personer. Den kaffebloggen med den videoen. Fordi at den hadde Pink Floyd i titlen. Jeg går ut ifra at David Gilmour, jeg trodde jo ikke det var han da, jeg trodde det var en fake konto. Men at den uansett i hvert fall hadde sikkert problemer med å forstå hva jeg snakket om, men jeg hadde jo hele side 1 av Atom Head Mother med. Og det er ikke akkurat noe musikk som ungdommen er kjent med. Ikke om de vil like det heller. Noen er kanskje, noen få. Men nei, den kontoen til David Gilmour, den var verifisert av Twitter til å være en ekte konto. Så David Gilmour har likt kaffebloggen og likte at jeg brukte Atom Head Mother. Altså det som har skjedd med Pink Floyd sin musikk tidligere, og det er ikke veldig lenge siden, så var for eksempel den siste kultursendingen til ETV, den som jeg hadde med for noen dager siden, den var uten lyd på YouTube. Reidar Berge, Aril Haaland snakker om Reidar Berge, den også var uten lyd på YouTube. Det samme også Spor i kropp på Vibeke Fugle, sånn Lamsgård på H. Gamle Prestegård, den også var uten lyd. For alle disse her hadde musikk av Pink Floyd. Men du vet, i dag er det nesten sånn at du må forklare ungdommen hva den der fine lyden er. At det instrumentet heter en gitar. At det er et instrument som har en arm med noen strenger på, det bekjennes med to hender. Fordi de hører jo bare sånne Kygo og sånn synthesizer-musikk i dag. De hører ikke på Pink Floyd. Så de trenger all den oppmerksomheten de kan få. Så Knut, du kan trygt bruke det. Og hvis du tar og sender link til David Gilmour, så får du sikkert likes av han også. Så ikke vær redd for det. Men i utgangspunktet forstår vi hva du mener, altså. Gjør det. Reodor, Reodor. For meg er det litt terapi der, så snakker jeg om det som skjedde her på YouTube. For ut av systemet, rett og slett. Og nå skal jeg fortelle litt om det som skjedde når Kanal 1 etablerte sendestudio på Kjensvoll. Du vet, vi ville jo også sende, altså vi sendte jo på kabel hele veien da. Men de hadde jo da lyst til å begynne å sende TV Norge i all hovedsak da, fra, men de hadde lyst til å sende litt lokal TV. Så de produserte selv noen nyheter, Kanal 1 nyheter. Kan jo søke etter det på YouTube og se om dere synes at det var veldig gode nyheter. Det får dere vurdere selv. Det var stort sett det de gjorde da. De gjorde ikke så mye annet. Presten i Randaberg Kirke produserte et program som jeg har aldri sett et nærmere kjedelig program. Det handler om søppelhåndteringen i Randaberg kommune. Sikkert interessant nok det da, men det ligger en bedre av det også på YouTube. Jeg vet ikke helt hva det heter. Sikkert vanskelig å finne, men der ligger mye. Jeg har lagt ut mye TV-historier på YouTube. Skal vi se. Både Jan Sverre og Prikken er her. Takk for velkomsthilsen, sier Jan Sverre. Ja. Sa jeg det? Jo, men altså, ok. Prikken sier hei, og ja, Prikken,
holder deg til et alkoholfrie, du, men det har ikke jeg tenkt å gjøre i lengden, altså. Jeg er gammel mann, og du er... Ikke tenk på det engang. Jeg skal si deg det at det å være full, det er ikke kjekt engang. Er det vel, Jans Lærer? Er ikke det ganske overvurdert, det å være full? Altså, jeg liker godt å smaken av øl, men jeg liker definitivt ikke å være full. Ja, Jans Lærer sier at det å være full er bare tull. Vi er veldig enige der. Nei, vi har livserfaring, prikken, så hør på oss. Ikke begynn å drikke for tidlig. Jeg regner vel med at du, som de aller fleste, begynner å smugdrikke litt når du er 16, og begynner å synes at det er veldig spennende, men jeg vil anbefale å la det være, altså, for det er egentlig bare tull, sånn som Jan Sverre sier. Men det var denne TV-historien vår, da. Kanal 1, de etablerte som sagt dette sendestudiet på Tjenestvoll med kobling til senderen. TV Vest, de hadde jo sluttet å sende, så den senderen sendte jo faktisk... Han sendte bare snø, faktisk. Ikke engang kolder, bare ikke akvariefisken. Sendte snø, rett og slett, så du kunne ikke se at det var en sender, for senderen sendte snø. De satte opp en mikrobølgelink og begynte å sende en Amiga TV-plakat. Sånn, døgnet rundt på den kanalen. Og så sendte de TV Norge noen timer, pluss at de da sendte det nyhetsprogrammet. Og så hadde jeg veldig lyst, altså vi sendte jo på kabel hele veien med. Vi var en slags alternative kanal, for vi sendte på kabel. Ikke så mye på luft, men vi hadde lyst til å sende hovedprogrammet vårt hver dag ifra det sendestudioet deres på luft, da. Og prisen for det var at jeg annen hver dag, for å sende altså en halv time som videotape, så måtte jeg annen hver dag sitte sendevakt ifra klokka var 10:55 hver eneste dag, uten å få 5 øre i betaling for det. Mens Kanal 1, de håvte jo inn reklameinntekter fra TV Norge, det fikk vi ingenting av. Nei, slavearbeid kaller meg det, og det var vi utsatt for mye av. TV Vest derimot, de gjorde aldri det. TV Vest, de oppførte seg helt til på slutten, så var TV Vest egentlig veldig ok med å gjøre med et godt samarbeid med de hele veien, altså, i alle sånne... Jeg snakket at vi hadde sendetidsfordelingsmøter, og du kan tro det var mye av det, og det var masse konsesjonærmøter. Jeg vil heller kalle det krangler. Det var på grensen til åpen slåsskamp mange ganger. Det var noen komplette idioter der som jeg skal unnlate seg navnet på, men den ene, han drev og solgte båter, så har dere gjerne en viss peiling. Andre var prest. Så var det en som var liksom prest. Ja, så var det en som holdt på med Jimmy Swaggart. Han som holdt på med Jimmy Swaggart var forresten han som var mest ok av hele den gjengen der. For at på et tidspunkt så står han rett og slett ut forbi døren, og så lurer han på om jeg kunne sende de programmene hans. Ja, men du har jo en samarbeidsavtale med Kanal 1, du, sier jeg, ja. Men altså, han der med Haldor der, han er jo rett og slett ikke noe særlig å stole på, sier han. Ja, jo, jeg kan, altså, jeg har ingenting, vi sender jo kristne programmer, for dette er jo flere stasjoner som ikke får lov å sende, vi sender Evangeliesenter, vi sender Nyttelig Media sine programmer, for dette, de får ikke sendetid selv, så vi var jo for ytringsfrihet for å slippe til alle, uansett hvem de var, altså, og kristne organisasjoner som ikke fikk sendetid, så sier han dette, jeg kan jo si opp den avtalen jeg har med Kanal 1, og så har dere min stemme, og så sammen med Vest, TV Vest har dere 3 stemmer. Vil ikke det gjøre seg bra i neste sendetidskrangel, sier han. Men da vil ikke jeg komme, men jeg bare skriver fullmakt.
Skal vi gjøre det sånn, spør han. Og det endte opp da med at vi hver eneste søndag sendte en time med Jimmy Swaggart. Men vi fikk stemmen hans. Og du kan tro det var godt å ha. For det der helvete vi holdt på med dere, altså med å slavearbeide for Kanal 1, det kunne ikke holde på med det. Paris. Ja, jeg vet ikke om du fikk med deg i begynnelsen. Jeg skal bare... Hei, offline media. Jeg skal bare kort rekapitulere. Du kan den situasjonen som utløste at jeg ikke klarte å lage kaffeblogg i dag, det er ikke på noen måte løst. Men skal vi si det sånn at det er stabilt? Altså, krisen er... Det er fremdeles like ille, og det har en løsning med en tidshorisont på cirka 2 måneder. Og det er ganske kjipt, og det koster penger, men det er vel egentlig det det gjør. Det er kjipt, og det koster penger. Det er ikke så gale som det hørtes ut i utgangspunktet, for det hørtes skikkelig gale ut. Så når jeg fikk denne litt mer positive meldingen, så må jeg si at humøret steg litt. Det gjorde det, så... Derfor så er jeg her nå på direkte sending på kaffebloggen, og klarer vi å lage en normale kaffeblogg i morgen også. Jeg sa jo det at jeg trodde ikke det skulle være så lenge. Jeg har legt pasienten i stabil sideleie. Ja, det er vel omtrent noe sånt som har skjedd, da. Omtrent noe sånt som har skjedd. Jeg skulle likt å ha vært i Norge nå, altså, men jeg kan ikke reise til Norge nå. Dessuten så vil det ikke bety noe fra eller til egentlig, altså. Det vil jo ikke det. Men det er i hvert fall en kjære venn av meg. Men nå var jo det en avsporing igjen da. Jeg vet ikke om det er så mye mer å fortelle om dette her, denne greiene vi holdt på med der oppe på Kjensvoll. Annen hver dag. Hele kvelden, annen hver dag, hele kvelden. Og så måtte vi jo lage våre egne TV-programmer, og vi måtte jo holde i gang sendingene på kabelnettet, så vi hadde jo ikke tid til å gjøre noe annet enn å lage TV og sende TV. Og det var vel egentlig derfor dette med sjokket, når det plutselig ble slutt, var så alldeles enormt. Du vet... Mari Vik, hun drev jo Galleri Koloritten i Stavanger. Hun sa, «ETV er det viktigste som har skjedd for kulturlivet i Stavanger. Siden jeg åpnet Galleri Koloritten», sa hun og lo. Altså, hun ville sagt, «siden noensinne», på en måte, mente hun. Og da, ja, men hva vel det? Altså... Reador på felgen vil jo gjerne at jeg skal skryte veldig av en ny programserie på TV Vest som Jørgen Kopren har lagt. Og jeg må jo si at jeg har sett den, jeg synes den var veldig bra, men jeg kan ikke sitte og skryte av TV Vest. Ikke når det heter TV Vest, men for å si det sånn, Reador han gleder seg til neste episode, det må jeg tilstå at det gjør faktisk jeg også. Men jeg har jo aldri hatt noe uoppgjort med Jørgen, ikke med Geggen heller, det er jo... Andre, jeg hadde de bare skiftet navn. Mari Vik er kompis med min far. Ja, lever hun ennå? Det hadde vært kjekt hvis hun fremdeles lever. Ja, hun er litt av en kulturkvinne, altså hun er noe av det kjekkeste jeg har møtt. Ja, hun var jo litt eldre enn meg, du har rett i det. Ja, hun må jo snart være 100 år gammel hvis hun fremdeles lever. Hva, leste jeg feil? Hvor? Hva da? Legg pasienten i stabilt samleie! Ja, jeg tror ikke han er i form til det akkurat nå. Kanskje det kan... hjelpe på humøret hans, for jeg vet jo at han... Han ser ikke på nå, men jeg vet han kommer til å se opptaket av denne direkte sendingen. Så jeg tror det kan hjelpe hans
på hans humør òg, Knut. Så nå er du sånn Hva var det Tor Hjemre-Olsen sa, på han som drev Radio 72? 'Musikk er den beste medisin'. Og det er vel Mari Vik er sprell levende. Ja vel. Ja, men det er kjekt å høre, Knut. Det er kjekt å høre. Nei, hun har jeg stor respekt for, altså. Veldig stor respekt for. Nei, hun Men hun viste oss gjensidig respekt, altså. Hun gjorde det. Men det var ikke bare hun. Og så, når det gjaldt Rogaland Kunstmuseum, så var vi jo fiendene til Bjelland og kompisene til Lau Albrigtsen. Så vi framstilte alt som Albrigtsen gjorde, som veldig bra, og alt som Bjelland lagde som gjorde som rent idioti. Hvilket det egentlig var òg, altså. Det var jo ikke bare tull at det var idioti. Altså, vet du det, at Røkke Ikke det at jeg har så veldig sans for Røkke, da, som skal sette opp en sånn svære falus på Fornebu. Men Røkke, han hadde forretningsmøte med bl.a. Bjelland. Og i et forretningsmøte så utbryter han plutselig, når Bjelland holder på å fortelle hva han vil. 'Du', sier Røkke, 'du er så dum at du burde saksøkt foreldrene dine', sier Røkke til Bjelland, den yngre. Men når det gjaldt kampen om Rogaland Kunstmuseum, så var det dessverre Lau Albrigtsen som tapte, og Bjelland som vant. Det pengene rår, og Bjelland har penger. Lau Albrigtsen, han var bare ansatt, han. Veldig, veldig flink intendant. Den flinkeste intendanten jeg har møtt i mitt liv, må vel være hun Marit Gammer på Stavanger Kunstforening. Det var litt av ei dame. Du vet, når de hadde utstillingsåpning, så møtte jeg opp 3 timer før åpningen. Jeg kom inn kjellerinngangen, holdt jeg på å si, baksiden, nedgangen, der som du kom ned til kjellergallerien, egentlig en nødutgang. Den satte hun åpen, for hun visste at jeg kom tidlig, og det satte hun alltid pris på. Vet du at hun så opptrådde så proft når hun skulle presentere de nye kunstutstillingene? Hun var pissenervøse. Hun var så nervøse. Så jeg var med henne og mediterte og roet henne ned og sånn. Sånn. Cirka en time før åpningen, da kom han Aftenbladet-anmelderen, han Borgen. Da var vi ferdige å meditere. Og hun hadde begynt å få roa nerven, og Borgen gikk rundt og kikket. Da var hun ikke oppe i hovedsalen, for hun ville ikke se hvordan Borgen reagerte. Et Borgen var jo Hvis Borgen sa 'thumbs up', så var det 'thumbs up', og hvis Borgen sa 'thumbs ned', så var det katastrofe. Så det gjaldt å gjøre Borgen fornøyd. Jeg syns jo at han hadde en litt sånn sær smak, men jeg må jo si at jevnt over så stemmer min kunstsmak sånn noenlunde overens med Borgen sin. Jeg har jo vært på flere foredrag med Borgen, og jeg har til og med filma og sendt det på TV, kunstforedrag med Borgen, så han er ikke sånn helt på trynet, men det er litt sånn som han Arild Haaland sier i begynnelsen på det programmet om Reidar Berge. Det gjelder bare å få en god anmeldelse, sånn Borgen skryter av det. Sånn, hvis det er ingen, noe som ingen har sett før. Og det var Borgen var litt sånn, altså. Hvis det var noe nytt, så var han litt sånn overivrig, kanskje. Men han
Det var en veidemannutstilling, hvor jeg gikk rundt, og jeg også da, etter at borgen var kommet, da var mediteringen i kjelleren over, og jeg gikk i gang med fotograferte bilder og skulpturer, og uansett hva utstillingen bestod av. Dette var en utstilling av en nok så kjente kunstner. Og av hensyn til borgen sitt gode navn og rykte, så skal jeg ikke si hvilken kunstner, for nei, for borgen han var han kom bort til meg og så sier «Hva synes du om dette?» Ja, jeg synes jo jeg ville gitt tommelen ned, altså jeg ville gitt en lave karakter. Jeg synes det var en sånn skikkelig smørerier, sier jeg. Men du kan jo ikke skrive det i morgendagens anmeldelse. Så jeg synes synd på deg, for jeg tror du er enig med meg. Sukte han bare litt oppgitt, for han var helt enig med meg. Det han la vekt på, det var at det var interessant, det var at den interessante kunstneren nå hadde utstilling i Stavanger, og ja, masse med faktaopplysninger, og veldig lite om hvordan han syntes at kunsten var. Helt på slutten så skrev han at for han så ble ikke dette en minneverdig kunstutstilling. Nei, jeg synes jo synd på borgen da, så måtte like sånne greier. Men jeg hadde også et godt forhold, så det er ikke det at vi har et dårlig forhold til Aftenbladet alltid. Det var bare til, skal man si, først og fremst til han, da han er kulturredaktøren. Jeg har jo alltid hatt et godt forhold til han. Bore, redaktøren, fremdeles gode venner med han på Facebook, og vi liker hverandres innlegg, og ja, fremdeles, nei da. Men Aftenbladet oppførte seg som drittsekker på et tidspunkt, og det er vel det som vi kommer til å snakke om i tredjedelen, når vi flytter ned til sendestudio på Ullandhaug. Fra Kjensvoll. Men var en tur utenom Randaberg. Kanal 1, de påstod at de skulle klare å sette opp mikrobølgelink på taget av radiolanternen på Randaberg for oss, og betale den. Fordi at vi gjorde jo litt krav på den, litt av de derne TV-Norge-pengene etter hvert, altså. Og da sa de, ja, vi kan i hvert fall gjøre det. Så vi flyttet ut til Randaberg. Det var veldig kjekt å ha studio ute hos Arndt. Ute på Randaberg, så dere ser i sangen. Kom ut til oss, ute på Randaberg. FM 107,7. Vi hadde jo mange samsendinger med radiolanternen på ETV. De kan dere også se på YouTube. Det er bare å søke til lanternen direkte. Det er en sånn elleville TV-program og sånn uten. Det er jo ikke sånn som er beregnet å se sitte på, da. Det er jo sånn øyeblikksunderholdning. Men som historiske dokumenter, så er det en del av de som er dyrtelig morsomme, synes jeg, da. Men det er klart, de varer jo i timesvis, så det holder jo gjerne å se 10-15 minutter, altså det får jo holde gjerne. Sånn hopper det frem og tilbake, gjerne ikke se 4 timer. Det kan bli litt mye, men lanternen direkte kan jeg anbefale å se litt av, ikke mye. Det blir fort for mye. Men denne mikrobølgelinken, den klarte de aldri å få til å fungere. Så vi kom oss aldri på luftet direkte. Da begynte det å bli et veldig kjør frem og tilbake til Ullene med kassetter hele veien. For dette, nå gikk jo alt plutselig på luftet. Men nå har jeg egentlig foregrepet for begivenhetens gang bittelett. Jeg tror jeg skal starte på dette her Ullandhaug-kapitlet på skikkelig måte på onsdag. For vi har vel en ny direkte sending på onsdag. Det må jo det.
Så blir det vel vanlige kaffeblogg i morgen. Jeg sa at jeg skulle åpne meg en øl, men jeg har enda ikke gjort det. Sitter fremdeles her og har så mye igjen av... Men jeg får ta og lage litt 50-50-mix, så. Nå blir det sånn... Nå blir det lettøl. I dag så hørte jeg på radio. Først på lokalen. De hadde jo fake news, rett og slett. De har satt i gang en kampanje mot cannabis, som er så fullstendig ukorrekt. Altså, de hevder faktisk at det går an å få psykiske skader over å røyke cannabis, og det gjør det faktisk ikke. Altså, det er bevist at det ikke går an å få psykiske skader av cannabis. Det er bevist at du ikke kan bli avhengig av cannabis, og det er også bevist at du ikke bruker sterkere stoffer som et resultat av bruk av cannabis. Så alt det de sa der var jo bare lyggen, og det var så provoserende å høre på. Og akkurat når jeg skulle til oss og begynne med denne direkte sendingen, så hørte jeg at de snakket om det på her og nå også. Så det er vist noe de har tenkt å gjøre på NRK-trollet i dag, da. Spre disinformasjon om cannabis. Ta oss og se... Folkeopplysningen om cannabis. For å finne på NRK sin TV-player. Jeg har et relativt langt utdrag av han ligger nå. Jeg kan jo gjerne ta og legge det på i slutten av morgendagens kaffeblogg hvis jeg finner det. Men det er litt sånn klyster. Altså... Jan Sverre kommer med noe som er fornuftig. De eneste psykiske skadene er at du må handle kriminelle, og politiet ser på deg som en kriminell og jakter på deg. Det er avskyelig, og de bruker milliarder av skattekroner på slik menneskejakt. Ja. Det er veldig korte og kloke ord fra Jan Sverre. Det er helt sånn det er. Altså... Jeg skal ikke si at dette er noe særlig farlig. I Norge tror de at dette er farlig, men det er så svagt at det går knappast an å bli full av det. Men så ser den som står der. Det er ikke kaffe, den står der. Jo, den står vel der som en slags studiekuliss. Altså, jeg kommer aldri til å åpne den i alle fall. Jeg drikker rett og slett ikke sprit. Det er farlig. Mens øl... Altså i Norge oppfører de seg akkurat som det skulle vært noe farlig med øl. Øl er helsebringende. Det reduserer kolesterolnivået. Det forebygger slag. Det reduserer sjansen for hjerteinfarkt. Det forbedrer blodkvaliteten. Det er... Ja. Det er veldig mye bra med øl, men i Norge blir det misbrukt. Du drikker deg dritas på det, for det går faktisk an å få det til hvis du drikker nok. Altså, jeg pleier nøye meg med en halv liter eller to jeg i løpet av en dag. Og det er ikke alle dager jeg drikker forresten. Det må jeg jo også si. Jeg drikker veldig mye av denne lettølen. Den drikker jeg mye av. Men... Jeg sitter ikke og drikker øl hver eneste dag. Jo, hvis jeg har vondt i ryggen, så drikker jeg øl. For at jeg foretrekker øl som smertestillende middel, det er mildt smertestillende i stedet for å spise Paragin Forte, som jeg ikke ser på noe som veldig... Ja, høyt prisnivå skaper ukultur på det meste, sier Jan Sverre. Du har helt rett i det. Du har helt rett i det. Altså... Et uteliv basert på marihuana, det er så fredelig. Bare prøv det selv, dra til Amsterdam, gå på Red Light, sett deg ned på en coffee shop. Det er så fredelig. Hvis du ikke har prøvd det, så vil jeg anbefale å gjøre det. Ikke gjør det enda prikken, du er ikke gammel nok, vent til du er 18.
skal du dra til Amsterdam. Hvis du er heldig, så har det blitt lovlig i Norge også innen du er 18. Men det tviler jeg på. Altså, Norge kommer til å si. Altså, Norge var jo den siste sovjetiske staten. Siste landet i verden med kringkastingsmonopol og... Ja, nei. Nei, jeg må ha en kjeft med øl. Nei, altså, å drikke øl, det er jo noe du ikke skal gjøre før du kjører bil, da. Altså, selv om du ikke egentlig blir full, så allerede etter å ha drukket en halv liter, så er du over promillegrensen. Om den promillegrensen er fornuftig eller ei, det kan vi jo diskutere. I Spania så er den jo mye høyere. I Spania kan du faktisk drikke en halv liter uten å komme over promillegrensen. Men jeg gjør nå ikke det da. Jeg har bodd for lenge i Norge til at jeg drikker noen ting som helst før jeg kjører bil. Og det synes jeg jo er en holdning som spanjolene også kanskje skulle hatt litt mer av, fordi... De tar seg en kjørepils, de gjør det, men de kjører noe ganske langsomt. Det er veldig lite trafikkulykker i forbindelse med det, da. Men jeg synes jo ikke at det er noe veldig kult. For det at alkohol, ifølge denne her folkeopplysningen om cannabis, som jeg vil anbefale dere å se, så øker ulykkesjansene med opp til... Hvor mye tror du? Jeg husker det ikke. Jeg tror det var 500%, men det kan være at det bare var 300% hvis du har drukket litt øl, ligger litt over alkoholgrensen. Kan du si, hvis du da i forholdet så kjører på dagtid, kjører bil om natten, hvor mye øker sjansene for ulykker? Altså du kjører bil på kvelden, i stedet for om dagen. Da øker sjansen for ulykker med 30%. Hvis du røyker, det er pisseskev. Og da mener jeg pisseskev. Altså ikke bare litt sånn at du har røykt nettopp, for det blir du skjerpet av. Nei, hvis du røyker, det er pisseskev. Hvor mye tror du ulykkesprosenten øker med da? 30%. Hvor mye var det han økte med nattkjøring? 30%. Så det å kjøre skev, pisseskev altså, det er omtrent like farlig som å kjøre bil om natten. Og det gjør jo alle hver eneste dag. Det å kjøre sånn, ja sånn, etter å ha røykt en rev og sånn, roer ned og sånn, kjører du bil sånn 10-15 minutter etterpå, når du begynner å bli relativt nøkter, da er du egentlig skjerpet, da legger du mer merke til det som skjer i trafikken, så da er det jo, ifølge en amerikansk undersøkelse som ble hemmeligstemplet, en bedre sjåfør. Vet du at amerikanerne, de ville jo bevise hvor farlig det var å kjøre skev, så de lagte en undersøkelse, og den gjennomførte de i Amsterdam. Og resultatet var at det var ikke farlig. Altså, de var faktisk bedre sjåfører, de som hadde røykt. De som ikke hadde røykt. Resultatet av den undersøkelsen er hemmelighetsstemplet, men den har lekt ut. Vet WikiLeaks er ganske flinke. Vi har en del å takke WikiLeaks for, blant annet den informasjonen. Skal vi se, er det da noe mer vi kunne ha snakket om? Nå har jeg ikke lyst til å foregripe mer om TV-historien, for jeg har lyst til å begynne med den store overgangen til eter, når det begynte å lukte eter. For vi sendte jo, som sagt, nesten bare på kabel. Vi hadde bare en halv time med etersending, men nå skulle alt være på eter. Det var lukten av eter.
Litt utrolig at de trodde på det før i tiden. At det var liksom sånn et fysisk materiale der som radiobølgene bredte seg i. Et stoff de kalte for eter. Det er derfor det heter at du er på eteren. De trodde faktisk at det var et sånn fysisk stoff som radiobølgene forplantet seg gjennom eteren. Ja, for at de tenkte at radiobølger kan jo ikke gå gjennom luft. Det må være noe annet. Det må være en eter, kalte de det for. Mye rart de ikke visste da, men det er mye vi ikke vet nå også. Ja, er det noen som vet om det er noen lokalradioer igjen i Norge? Sånn, så det var før, sånn nærradioer og sånt. Er det noe igjen av det? Eller har alt sammen gått inn? Vet, jeg tenker ikke på hvis det er noen som produserer programmer i Oslo, og så har konsesjon til å sende de ut av våre lokale sender i Stavanger, så kanskje produserer 5 minutter med nyheter av og til. Nei, jeg tenker på sånne skikkelig lokale radioer. Radio Haugeland, Radio 102. Ok, Haugesund, ja. Ok. Ja, men det er bra at det er noen som holder ut, for jeg har inntrykk av at det står veldig dårlig til. Det var mange gode radiostasjoner, men i dag er jo også det sånn overkonsesjonsregulert. Du får jo rett og slett ikke konsesjon. 102 har klart å ekspandere til Hordaland. Ja, men vet, da er det ikke lokalradio lenger, da er det regionsradio. Men de sender fremdeles på FM, ja, og det er bra. Jeg synes jo FM-båndet skulle slippes fri til alle som ville sende. Men sånn, innføre italienske tilstand og bare gå og kjøpe en sender. Det kan du gjøre i Italia, bare gå og kjøpe sender. Der har butikken en oversikt over hva for noen frekvenser i området der du bor som er mest brukt, så de finner en frekvens med relativt lite, trafikk på til deg. Men det er jo trafikk, for det er jo så mange som har sender, så det er litt overalt, men de finner en som ligger litt langt vekk. Så setter du bare opp senderen og begynner å sende. Det er ikke noen konsesjonsregler. I Italien er det full sånn anarki når det gjelder copyright for øvrig. Det er ingen som betaler noen ting for å bruke musikk på radio. Samme gjelder for så vidt i Spania, for de aller fleste spanske radiostasjonene har jo ikke konsesjon. Det er nesten ingen spanske radiostasjoner som har konsesjon, faktisk. De aller fleste er uten konsesjon, og det betaler de heller ikke for musikken sin. Så det er litt sånn musikkanarki både i Spania og Italia. Akkurat om det er bra eller ei, det er jo en annen sak. Jeg synes jo artistene burde få betalt for åndsverket sitt. Sånn som de får på YouTube. Gjennom AdSense, når jeg har musikk i Kaffebloggen, så er det jo artisten som får AdSense-inntekten, og de får også linker til nedlasting av de sangene som har vært spilt. Ja, eksponering har også mye verdi, klart det har det. Altså, som sagt, så fikk jeg jo det jeg trodde var en fake respons fra David Gilmour, etter at jeg hadde spilt hele side 1 av Atom Heart Mother i Kaffebloggen. Men altså, det jeg trodde var en fake konto som skrøtte av Kaffebloggen, viser seg å være en verifiserte konto. Twitter har det, sånn at du kan få et sånn merke som viser at du virkelig er den som du utgir deg for å være. Hillary har det. Trump har det. Så Stoltenberg hadde det, men det er veldig få som har det. Norske politikere har jeg ikke sett at har det. Eller var det Erna som hadde det? Men det er veldig få som har sånne offisielt verifiserte kontoer, for da må du sende en masse dokumentasjon til Twitter. Så jo da, det er faktisk David Gilmour som likte at jeg brukte musikken hans i Kaffebloggen. Så Knut bare står på og bare bruker den. De trenger eksponering. Altså, dette har jeg snakket om
nettopp tidligere, eller akkurat litt tidligere i denne kaffebloggen, så nå holder jeg på å snakke om det samme, så går jeg i loop her, men kanskje gjør det, må jeg finne på noe nytt å si. Ingen nye kommentarer, skal vi se, 9 nye abonnenter, det er noe fantastisk. Ja, snakke litt om denne håpløse antikampanjen som NRK holder på med mot marihuana og mot cannabis. Ta seg og se, altså det ligger jo på kaffebloggen, så ligger den danske dokumentarfilmen Kampen om hampen. Bare søk etter den på YouTube, Kampen om hampen. Den er over 20 år gammel den, og se den filmen. Den er forskning. Ta så se den der til NRK. Den ligger i NRK sitt, på NRK sin player. Den folkeopplysningen. Han ligger også på YouTube, men der er det noen sinnssyke feil på lyden, så du kan ikke se den på YouTube. Der, de som har lastet den opp har ikke sjekket opplastingen sin, rett og slett. Hva sier du, prikken? Hæ? Hei! Og du skulle si hei, og så skrev du bare, ja, ja, sånn er det. Ja, men du og prikken kan jo se de videoene, men jeg vil jo bare si at jeg anbefaler ingen til å begynne å røyke cannabis før de har blitt voksne. Altså, få deg utdannelse, få deg jobb, bli sånn, bli voksen. For det at du får ikke noen psykose av å røyke cannabis. Men det er ikke noen fordel når du skal lære noe nytt. Det er fordelen hvis du skal være kreativ som kunstner, som musiker for eksempel, så er det nesten en forutsetning å bruke cannabis. Ellers så blir det ikke noen god musikk. Altså, det er bare sånn det er. Som kreativ journalist, altså, jeg tåler det ikke, jeg tåler cannabisen, men jeg tåler ikke tobakken på grunn av blodtrykket mitt, så kan jeg dessverre ikke røyke det. Men jeg er ikke så veldig glad i alkohol, så jeg drikker meg jo veldig, veldig sjelden full. Jeg kunne veldig mye godt mer tenkt meg å røyke den gode joint nå, men det er det problemet med å mikse det med tobakk, altså, det er det. Knut mener at vi må vente litt hvis vi skal være voksne. Nei, men du forstår hva jeg mener, Knut. Altså, kaffebloggen har seere på 11 år. Vi kan jo ikke oppfordre 11-åringer til å begynne å røyke cannabis. Det vet jo du også at det ikke er lurt. Altså, det passer ikke med skolearbeidet, rett og slett, for å si det sånn. Så, jeg må si det. Men, når du er ferdig med skolen og har fått jobb, så er vel egentlig, altså, hva politikeren eller hva politiet vil, det skal vi ikke bry oss om i det hele tatt. Altså, sånn som det norske rettssystemet er lagt opp med alle de forbudene, sånn så bryter de fleste en masse lover hver eneste dag uten å tenke på det. Så det er bare å pyrken av skurken, skriver Jan Sverre. Jeg er enig med deg. Ja. Du fortalte jo i går om det programmet som jeg kunne laste ned, men jeg har ikke kommet så langt. På grunn av at dagen i dag startet med litt sånn, ja, rett og slett en depresjon, for å si det sånn. Ja, det får være din mening, Reodor på felgen. Det får være din mening. Men du har jo gjerne at det var gode meninger. Men akkurat den, jeg er enig for så vidt. For det at hasj er jo per definisjon ikke narkotika. Og hasj, det er jo som jeg har tidligere vært inne på, det er jo bare langtidsholdbar marihuana. Så når marihuana blir tillatt, så er det ingen som kommer til å lage hasj, for det er ikke vitsig, for det at alle vil jo foretrekke ferskvaren.
grønnsaker er bedre. Mens de har relativt, altså cannabis, marihuana, det har veldig kort holdbarhet. Det må brukes relativt kort tid, og det kan ikke fryses. Du kan ha det i kjøleskapet, men altså tett lukke selvfølgelig, men du kan ikke fryse det, for dette, da skjer det en slags frysetørring, da pipler olje ut, og du får et veldig rart produkt. Ja, det kan du umulig ha gjort Treodor på felgen, for det er umulig å få psykotiske bivirkninger av røyking av hasj. Det er ikke mulig. Det har aldri vært registrert en eneste psykose på grunn av hasj. Og det vil du også se hvis du går til folkeopplysningen på NRK-playeren. Men jeg skal ta det med i morgendagens kaffeblogg hvis jeg finner det klippet. Men da skulle ikke dette handle om hasj i det hele tatt, det skulle egentlig bare handle om TV-historie. Det ble bare en sånn lang avsporing på slutten. Sånn, siste halvtimen har vel vært en avsporing. Men humøret er vel egentlig jevnt over stort sett tilbake, selv om jeg fremdeles tenker på den denne saken. Det er ikke kult. Annet som ikke er så veldig kult, det er den der greia de holder på med her. Du ser på Lidl ES. Altså, jeg har ikke handlet på Lidl. Jeg handler ikke på Lidl. Men de har altså sånn bio-organisk papir. Og kan man si sånn CO2-regnskapsmessig, så er omtrent det det galneste du kan bruke. Altså, en vanlig sånn en standard plastikkpose, den er så mye bedre for miljøregnskapet. Den kan du resirkulere, stappe den i lommen av meningen tilbake til butikken og bruke den om igjen, og til slutt så hiver du bås i den, og da havner den på båsplassen i stedet for å havne i en hei. Mens en sånn en platt papirpose, altså, hvis det regner, hva skjer da? Varene går sånn, bum. Denne her er, som dere ser, helt ny. Den har aldri vært i bruk. Jeg tok den med bare for å vise dere det. Jeg synes at det er litt galskap. Altså, dette omtrent det minst. Altså, vanlig papir er gale nok. Mens hvis det er sånn miljøpapir, så er det ekstra gale CO2. Og så sånn bomullspåser, det er jo det aller galneste. Men miljøbommel, da har du virkelig CO2-utslipp. Men når vi først snakker om sånne ting, så kan du si at disse her polyesterbeggene, som en del handelsenter har. Denne her er den vanlige til Mercadona. De er de som kommer best ut. De varer lenge, og har et relativt begrenset klimaavtrykk under produksjon. Og på grunn av at de kan brukes så mange ganger, så kommer de best ut. Ja, dette var egentlig ting jeg hadde tenkt å ha med i dagens kaffeblogg, altså, men nå kom det i slutten på kaffebloggen direkte i stedet for. Jeg tror jeg kommer til å snakke mer om det i morgen, da. Skal vi si, skal vi lese litt kommentarer her. Ja, altså, jeg synes det er litt sykt jeg, å bruke penger på å jage stakkars mennesker som ikke har noe annet ønske enn om å være helt i fred og få lov å holde på med akkurat det de vil. Politiet, de synes jeg opptrer temmelig psykopatiske der. Og jeg må jo også si at jeg kjenner en del politifolk, og jeg vet hva de har holdt på med og holder på med. Biggan for eksempel, vet du hva han gjorde? Jeg tør ikke si det her, men dere vet hva Biggan gjorde på beslagsrommet. Og vet dere, sønnen til Jostein Nagel, vet dere hvordan han fikk stoffet sitt?
Var det noen som hadde opptelling på beslagsrommet, tror dere? Det var ikke det, altså. Men jeg vet så mye om politiet jeg ikke tør si, for det at da kommer de til å ta livet av meg. Og ikke si at det ikke skjer. Altså, bare husk på denne Stephen Avery-saken i staten, hvor de rett og slett freimet han. Altså, politiet drepte et kvinnfolk, og så freimet de Stephen Avery for det mordet, på grunn av at ellers ville Stephen Avery ha vunnet en rettssak mot politiet. Det er jo det som Making a Murderer handler om. Har du ikke sett den på Netflix, så vil jeg jo bare anbefale å gjøre det. Du får jo en gratis prøvemåned på Netflix, og her er det 2 sesonger på hver 10 episoder, altså 20 episoder, og det klarer du jo unna ganske fort. Dessuten, hvis du begynner å se Making a Murderer, så er det nesten umulig å stoppe. Du får bare lyst til å se neste episode, og neste episode, og neste episode. Men jeg har jo da sett alle sammen, 2 ganger, så det er ikke noe mer for meg å se Making a Murderer. Og Stephen Avery, han sitter fremdeles. Det er helt utrolige historier, det må jeg jo bare si. Ja, altså, når det gjelder rettssikkerhet, så vil jeg også anbefale serien, sesong 3. Sesong 1 var i og for seg grei nok den, altså den handler om en sak, det var en mordsak sett ifra alle tenkelige synsvinkler. Men det var en mordsak, den sier litt også om rettssystemet, altså, men nå har de begynt å lage serie 2, sesong 2 var noe dritt, ikke hør på den, det var noe forbannet dritt, det var et feilspor, men serie 3, dere må høre den. Jeg skal avslutte nå med noe så utradisjonelt som å spille traileren til serie 3 her i kaffebloggen for dere. Jeg vet at det er litt tåpelig å spille bare lyd her, altså, men jeg synes jo at det er så viktig at dere hører på Serial. Så nå skal dere få høre hva Serial handler om, sesong 3. Og så skal jeg bare sitte her, og så skal jeg komme med noen kommentarer etter traileren til Serial 3. Det er vel cirka 5 minutter, tenker jeg. Så hold ut. Than a year inside the criminal courthouse in Cleveland, Ohio. I want to tell you quickly about this one case I watched early on. I spent more than a year inside the criminal courthouse in Cleveland, Ohio. I want to tell you quickly about this one case I watched early on. The case was set for trial. It was about to start. But the judge, he was telling the defendant that he might be wise to just skip the trial and plead guilty. He was risking a lot of prison time. Have you thought about that? The judge was listing the charges, tallying all the years the defendant might be looking at if he were found guilty by a jury. So does it make sense to risk an additional 28 years in counts 1 and 2 alone? I believe he's charged with either 3 or 4 kidnappings, is that correct? The numbers kept growing, 36 years, 42 years. For the kidnapping charges alone. Adding to the tension was that the defendant had a lawyer standing next to him, but he didn't want to use him. He wanted to represent himself. The judge was telling him, awful idea. You're already screwing this up. How foolish can you be? How prideful can you be? The defendant, his name was Greg Rucker, was in his early 20s. If he pleaded guilty instead of going to trial, he was going to do maybe 5-6 years. The judge kept at him. Sure you don't want to change your mind. We're about to choose the jurors. You can hear the jury coming up right now. I thought for sure Greg Rucker would cave. It was such an onslaught. But he stood there in his jail scrubs and Crocs, quiet but firm. He knew what he was doing. He wanted a trial. Besides me, there was only one other person in the gallery, a friend of Greg's, a chatty young guy named Drake.
During a break, he stepped out into the hallway. I followed. Greg's lawyer started appealing to him. Yeah, I'm very concerned for your friend, yeah. Right? The lawyer also thought it was madness for Greg to go to trial. He said to Drake, if you have any way to talk to him. My best. I mean, I've tried, but... Drake started talking about Greg's basketball game, how he digs in, fights back, even when he's down, which I could see was making the lawyer wonder whether Drake was grasping the gravity of the situation. It was just that type of way. 30-some years. It's not a game. I know, but I mean, I hope that he'll be smart about it. The lawyer said he'd told Greg, look, if you plead, you could get out from under this case and still be in your 20s, instead of getting out when you're almost 60. It seemed crazy to me that Greg could get decades of prison time, because his alleged crime was mugging three people early one Sunday morning, at gunpoint, so that's bad, though he wasn't holding the gun, another guy was, his co-defendant. They didn't use the gun, no one was injured, but Greg was charged with 7 very serious felonies, including 3 kidnappings, probably not the kind you're thinking of. The kidnappings were for hindering people's freedom while they robbed them. Drake was sure he was innocent. He said, yes, Greg had committed other crimes before. They talked about it. But this one, he told Drake. He wasn't there. It wasn't him. I believe for a fact he didn't do it. My thought was, if Greg Rucker was risking that much prison time, and if he was so sure of his case that he wanted to argue it alone, without the interference of a lawyer, either Greg Rucker was innocent, or he was bonkers. Next day, trial began. Greg decided to let his lawyer represent him. Good idea, everyone agreed. The state brought out all the victims, and they were charming. A guy who owned a beloved ice cream business, a married couple delivering plain dealer newspapers. They realized we were delivering papers and that we didn't have any money. The wife of the couple, Victoria, was a teacher at a Christian school. Her elaborate sweater and hair arrangement reminded me of Holly Hobby. She presented as wholesome and kind. She called the men who stole her car, who stuck a gun in her husband's face, who made her feel like either he or she or the both of them were about to die. She called them the white gentleman, Greg's co-defendant was white, and the black gentleman. She was the perfect state's witness, except she couldn't identify Greg Rucker. Did you see the black man's face? No, I did not. Her husband also couldn't identify Greg. Another guy who'd been mugged by this duo, who'd been riding his bike when they came up on him, he couldn't pick out Greg. No, I cannot 100% say for sure. No one saw Greg Rucker. Also, there was no physical evidence against him, and no police body cam or security footage had caught him on film. I started to think, okay, what are the chances I would wander into a wrongful prosecution right off the bat? There's no way. On the other hand, after 2 days of trial, the state's case did seem kind of weak. Maybe Greg Rucker was innocent, and he was right to push this to trial. But then, there was a third day. That morning, the prosecution introduced jailhouse calls between Greg and his co-defendant. In these recordings, Greg sounded guilty. Super guilty is how he sounded, talking about how the cops are onto them, how he might avoid being identified. On top of that, the co-defendant, a doughy, thick-tongued fellow with a superlative widow's peak, testified that indeed Greg had helped him commit these robberies. Greg's one alibi witness, his former girlfriend, did him no favors. Her testimony made not much sense at all. So no. By the end, I realized, not a wrongful prosecution. I had witnessed a regular prosecution. And yet, inside this regular prosecution, I'd seen a litany of things that shouldn't be allowed. It was like a checklist of almost all the stuff reformers complain about. Extra charges loaded onto a case, pressure to plead, shabby police work, a police officer possibly lying on the stand, 11th-hour evidence shoehorned into a trial, overworked attorneys, dozing jurors, dozing judge, and finally, an outsized prison sentence. But no one was stomping their feet too hard about any of that. In the Cleveland courthouse, this was a nothing case. No one was really watching. And besides, why would anyone care? Greg was guilty. If you've listened to Serial before, you probably know that our first season was about a murder case in Baltimore. Ever since that story aired, people have asked me and the people I work with, what does that case tell us about the criminal justice system?
And the answer is, the case of Adnan Syed wasn't typical in any way. Defendant with no criminal record, private defense attorney, rarest of all, a 6-week trial. The vast majority of cases don't even go to trial. I don't think we can understand how the criminal justice system works by interrogating one extraordinary case. Ordinary cases are where we need to look. This season of Serial, we do just that. We take a look at the entire criminal justice system. A year inside the criminal courts in Cleveland, Ohio. We chose Cleveland because they let us record everywhere. Courtrooms, back hallways, judges' chambers, the prosecutor's office. And then we followed those cases outside the building, into neighborhoods, into people's houses, and into prison. Every case we looked into, there came a time when I said, wait, this can't be happening. And then it did. From This American Life and WBEZ Chicago, it's Serial. One courthouse told week by week. You'll see what we saw from the inside. Serial Season 3, coming September 20th. You can listen and subscribe on Apple Podcasts, Google Podcasts, Pandora, or wherever you get your podcasts. The exclusive sponsor of Serial Season 3 is ZipRecruiter. Ja. Jeg kan bare virkelig anbefale Serial, podcasten Serial. Den kan du altså laste ned både til mobiltelefoner og ja. Men du trenger ikke, du kan jo bare gå inn på nettstedet til Serial og bare spille den av derifra også. Det er synd at det er så mange forsvant i løpet av denne traileren. Og det er bare 3 stykker igjen. Men hvis dere 3 i det minste tar og hører litt på Serial sesong 3. Jeg synes jo at den første episoden der med bar fight walks into the courthouse var sjokkerende nok. Men det kommer sjokk etter sjokk etter sjokk i episoden utover. Og du får jo høre om hva som etablert praksis i politiet, hos politiet i statene. Ja, politiet i statene er ikke så forskjellige fra politiet i Norge. Så, nei, jeg synes, det er en skremmende gode serie, skremmende gode serie. Drit i de 2 første. Egentlig den første var litt bra da, men på et tidspunkt så miste jeg litt sansen for han hovedpersonen. Jeg kan egentlig fortelle hva som skjedde. Altså, han er jo en sånn av muslimsk opphav, sånn kulturell muslim, han sier den første sesongen, og blir da tiltalt for et mord som han ikke all sannsynligvis ikke har begått. Altså, jeg mener at bevisene tilsier vel at han ikke har begått det. Men han er nå dømt for det da, å sitte i fengsel. Og det er samme journalisten, hun er veldig flinke til å nøste opp, får veldig mye informasjon, det er skikkelig bra til å begynne med. Det er ikke uten grunn at Serial ble en sånn kjempesuksess. Men så er det vel i episode 6 eller 7, hvor han sitter i fengsel, han der han, ja, Anan, var det ikke det han het? Anan, jo, det var det han het. Han sitter i fengsel, så sier han at ja, han har hatt godt av fengseloppholdet. Ja, for det har gjort at han var blitt en bedre muslim. Da fikk egentlig jeg nesten kuler, så jeg nesten ikke lyst til å høre resten. Men ok, til og med muslimer fortjener jo rettssikkerhet, så jeg hørte noe på resten, men at han, altså han som var ute, altså han levde livet, røykte revet, var en frie mann, og så kom han i fengsel, og så blir han en bedre muslim. Jeg fikk rett og slett, det var nesten sånn at jeg ikke hadde lyst til å høre resten av Serial 1, men jeg hørte noe den til slutten, og jeg har hørt oppfølgerepisodene også. Fordi at han var jo oppe til nye høring, og jeg må jo si at jeg er nok så sikker på at det da sitter en uskyldig muslim dømt for mord
i seriel 1 da. Men seriel 3, den er helt sinnssyke altså. Det er det ene politiovergrepet og rettslige overgrepet etter det andre. Og det mest helt utrolige er at de har fått lov å gjøre opptak av det altså. All ære til han fyren som sa ja til det. Altså, å få et sånn et innblikk i rettssystemet som du får gjennom sesong 3 av serien. Jeg er så sjokkert. Og så sånne avhørsmetoder, sånn som de brukte mot han fetteren. Det er jo vanlig praksis det. Det er rett og slett sjokkerende stoff. Rett og slett det å plante bevis, det sier politiet rett ut i serien. At det er vanlig praksis, for det at vi vet jo at de er skyldige. Og da gjelder det å få de dømte. Altså, vi kan ikke la skyldige mennesker slippe unna på grunn av at vi mangler bevis, sier politiet i en av episoden av serien 3. Jeg lover om det var en episode som hette et eller annet med han i den røde skjorten. Men hør han fra starten uansett, og ikke hopp fremover. Begynn på episoden nummer 1. Jeg synes den der han er med det. Bare slagsmålet. Og alle var fornøyde etterpå. Altså, hun ble jo bare dømt for en sånn liten fillesak. En dame som er så fullstendig uskyldig. Altså, jeg blir forbannet når jeg tenker på det, rett og slett. Nei, hør serien. Gjør det gjerne til onsdag, Jens Verre. Så kan vi snakke litt om denne barslagsmål-episoden. Hør den. For dette nå har jeg holdt på i en time og 10 minutter, og føler vel egentlig at det var mer enn nok. Det ble noe litt radio- og TV-historie, hvis i radio-historie ble det vel alldeles ikke. Det ble noe litt TV-historie. På onsdag så skal vi gjerne snakke litt om serien. Jeg håper det at Jan Sverre hører på serien, og at andre også gjør det, så vi kan snakke litt om denne bare episoden. Og så skal vi snakke litt om når vi flytter inn på studio i på høyskolesenteret. Nei, det er mye gode historier. Noen skulle skrive bøker om det. Det er en som holder på å skrive en bok om piratradio-historien. Men noen skulle skrive en bok om det var en TV-kaos, altså. Det er så mange intriger at det... Og jeg skal vel egentlig, hvis noen har lyst til å skrive et manus, være i stand til å være relativt objektive, for dette ser jo helt klart at det var ikke alt det vi gjorde når vi lagde TV som var like fantastisk. En del av det var nok så sånn middelmådig, men det hadde jo litt med ressurser å gjøre, og mye ble lagt av ungdom uten erfaring og ikke sånt, så... Ja. Nei, nå begynner jeg også å snakke meg vekk igjen. Jeg skal avslutte. Jeg skal bare se om det er noe nytt på hashtaggen kaffebloggen. Tvilsomt det. Du helst det bare Thor som bruker hashtaggen kaffebloggen. Ja, det var en annen også, en sørlending som brukte den nettopp. Hadde et par gode spørsmål på hashtaggen kaffebloggen på Twitter. Men nå er det ingen. Skal vi gå inn på YouTube Studio og sjekke? Nei. Det er i hvert fall 28 personer som har vært innom denne direkte sendingen. Her ser jeg nå på statistikken. Det var jo ikke så dårlig i seg selv. Men det er ingen nye kommentarer. 28 personer har vært innom, men det er 3 stykker som ser på. Nei, men jeg skal se noe fornøyde med det. Altså, 3 stykker, tross alt 3 stykker, så gitt jeg bruker tiden på å se på en gammel knall som meg som sitter her og sytter og klager ved livets elendighet. Tilværelsens uutholdelige letthet, var det vel filmen het. The unbearable lightness of being. Det var altså Cruz Campo. Korset fra landet. Øle fra Sevilla. Yes.
Men da blir det altså nye kaffeblogg i morgen klokka 17. Jeg håper mange sender bidrag. Hvis du har lyst til å sende bidrag, så er det mange måter å gjøre det på. Du kan... Hvis du har YouTube-konto, det har du vel siden du sitter her og ser på YouTube nå, så laster du videoen opp til din egen YouTube-kanal. Og hvis du ikke vil at folk skal se den, så kan du laste den opp i det som heter sånn... hva den heter? Ikke tilgjengelig, altså den heter sånn offline. Altså den er... Du kan se den, men den er ikke offentlig, men ikke privat. Ta den innstillingen der, hvis du ikke vil at andre skal se den på din kanal, og så sender du meg URL-en. Og det er bare å ta og kopiere URL-en, og så tar du en av mine siste videoer, så går du inn på den, og så skriver du bare i kommentarfeltet, her har du linken til en video jeg har lyst til at du skal ta med. Så får jeg fatt i den. Og hvis du er en som har lyst til å lage de ofte, så kan jeg jo bare abonnere på deg, så får jeg jo meldinger om hver gang du lager en video, så kan jeg ta det med i kaffebloggen. Hvis du vil da. Og hvis du ikke vil bruke YouTube, så kan du sende meg videoer på mobiltelefonen direkte. Da kan du bruke WhatsApp. Da må du vite hva for et mobiltelefonnummer jeg har, og det har ikke jeg lyst til å kringkaste til hele verden, men... Det er jo andre muligheter. Det er jo å bruke Facebook Messenger. Hvis du ikke har et alt for suspekt navn, altså jeg er litt kresen til hvem jeg legger til på Facebook, for de aller fleste har jo egentlig bare lyst til å gi et lånetilbud, så damer spesielt er jeg veldig kresen til. Mannfolk som har over 200 felles venner, de legger jeg til uten å sjekke. Skal jeg si, ingen som har mindre enn 100 felles venner blir sjekket. Dette regningen, du regner med det, er sånn låneheier. Så det er ikke noen sånn sikkerhet at jeg legger deg til som venn, hvis vi ikke har mange felles venner. Hvordan kan du da gi meg oppmerksom på det? Jo, du kan skrive i kommentaren, fremdeles på YouTube, at du har veldig lyst til å bli Facebook-venn med meg, for du har lyst til å sende meg videoer via YouTube Messenger. Så kan jeg bli venner, for hvis jeg vet at det er et menneske og ikke en maskin, så legger jeg det gjerne til. Jeg synes Facebook er noe forbannet dritt. Det er jo bare folk som vil gi lånetilbud. Så jeg bruker det nå kun til promotion for kaffebloggen, altså. Jeg er nesten ikke på Facebook i det hele tatt, altså. Det spesielt ikke etter at Facebook har sabotert alle automatiske publiseringsrutiner. Twitter kom ikke på Facebook, Flickr kom ikke på Facebook, ingenting kom på Facebook, og jeg gidder ikke gå på Facebook. Jeg er innom av og til, altså. Det er et par... som jeg av og til må se på og klikke litt liker på tingene de legger ut, for jeg tror at noen venner ser det, men jeg synes Facebook har tatt en veldig, veldig negativ utvikling. Skal jeg aldri bli ferdig å bable? Jeg sa jo at jeg skulle slutte for aldri så lange tid siden. Nå begynner folk å gi seg også. Men for å si at vi snakkes. Vi snakkes på onsdag. Da er vi live. Og da skal jeg se om jeg kan få lastet ned det der programmet som Jan Sverre snakket om. Det er jo litt spennende. Se hvordan det kan fungere. Om jeg kan få det til. Nei, ha en riktig, riktig god mandag. Alle sammen. Og ny kaffeblogg i morgen klokka 17.00.